alle sammen, og velkommen til Clash Royale. Og i dag så tenkte jeg å åpne kister. Det er ikke så veldig mange kister jeg kan åpne, men hvorfor ikke ta og åpne noen kister? Så la oss bare gå inn og se hva man kan kjøpe. Jeg har nettopp kjøpt denne her pakningen, og da fikk jeg faktisk et nytt kort som jeg er veldig happy for. Nå husker jeg ikke helt hva kortet er. Jo, jeg fikk dette kortet her, en isånd, så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd angående det. Men dere er jo her for å se min kisteåpning, er det ikke det? Dessverre så får jeg ikke åpne så veldig mange kister, fordi de koster 700 juveler. Så jeg kan åpne to kister, eller tre. Hvis jeg bruker flere av den der da. Hvis jeg klarer å telle, det er litt usikker. Uansett, vi åpner den her, en magisk kiste. Vi får fra 435 til 609 i gull. Vi får også to episke kort, 17 sjeldne kort. Så la oss åpne opp den første sisten, og så ser vi 500 gull. Neste er en bueskyter. Kanon. Tesla. Tre musketerer. Oi, oi, oi. Zapp, eliksirpumpe, og det siste kortet er en skjelettarme. Så det var ikke helt flaks med det. Vi tar og åpner neste her da. 599 gull. Laker. Mortar, jeg er ikke så veldig glad i det kortet der. Nissehytte. Tesla. Ildånder. Kjempe, det er, kjempe bruker jeg veldig mye faktisk. Og det siste kortet er kjempeskelett, var det faktisk. Det var ikke så veldig mye vi kunne åpne. Vi kan jo se her, får du ikke så veldig mye. Får du 23 sjeldne kort. Så hvorfor ikke bare ta og gjør vi sånn. Så det er det her vi klippet. Da kan vi åpne en kiste til. Vi åpner en kiste til her av episk kort. Eller så kan vi bruke den her, så får du også 1160 gull til 1624. Jeg er litt usikker hvem jeg vil ha. Føler at hvis jeg åpner opp den her, så får vi veldig mye sjeldne kort, men jeg er litt usikker. Vi kan ta og åpne opp en kjempekiste, gjør vi ikke det? Eller skal vi hoppe over det? Nei, vi hopper over det. Vi kjører rett på en magisk kiste. Ok. 470 gull. Lakehorde. Piler. Ridder. Megalake. Ja, det er bra. Tre musketerer. Lyn. Og siste kortet er vakter. Ja, det funker. La oss bare ta og oppgradere litt ting her. La oss oppgradere musketerer. La oss oppgradere tømmestokken. Og hvorfor ikke oppgradere villsvinritter. Da har jeg åpnet litt kister. La oss egentlig ta og spille en runde. La oss bare hoppe her. Jeg har dessverre gått ned litt, for jeg tappte to kamp i stad. Men uansett, vi tar lykke til med en hashtag. Tommel opp. La oss se hva vi kan ta og sette ut der. Kjempe bruker jeg mye, som jeg sa, så hvorfor ikke bruke kjempe der? Han bruker heks. Heks er en ganske bra ting, det. Klarer vi å... Ok, han kjører den der. Veldig smart det. Da får vi bare sette den bomberen der. Setter vi den over der, slik at heksen går ned. Der kommer det tre musketerer. Kom igjen da, tre musketerer. Dette her burde du klare. Eller tre musketerer. Jeg skal ikke heie på tre musketerer. Han bruker tornado. Ok, da er det egentlig bare trollmonsen her igjen. Vi gjør litt damage. Det er greit det. Skal vi se. Tommel opp, ja. Ja, vi tar tommel opp tilbake igjen. Viktig det, altså. La oss bare sette ut en ridder, eller jo, ridder, er det, ja, ridder, prins, ridder. Oi, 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 hva er det lyn, må man tro? Jeg har ikke helt lært meg hva ting heter. Der kom i hvert fall barbarer,
Barbarer er i level 10. Det greit. Nå må vi bare sånn, ja. Setter vi den der, fordi de der er veldig vonde. Kan vi se. La oss i hvert fall sette ut vår kjempe der. Og la oss ta en bomber i tillegg der. Hvis han tar ut noe air nå, så er jeg litt scheiser, som han kaller det. Men han la ut en heks. Da vil bombe gjøre jobben der. Nå gjør vi så å si nesten... ja, vi klarte da. Jeg mente at vi klarte den i hvert fall. Og vi tar egentlig charger på høyre side da. Og la oss se hva han kommer til å gjøre. Han legger ut en hoggridder. La oss egentlig bare ta og bare få ut den lille tingen der. Da får vi i hvert fall gjort litt ting her. Må vi sette ut vår godeste trollmann og bomber, slik at vi kan kantre de der. Det er veldig lett. Nå kommer han sikkert til å bruke lyn, men det er helt greit det. Nei, han brukte tornado. Det var i hvert fall charge. Det er bedre enn en ingenting, sa vi og bare å... Å nei, det der skulle ikke jeg ha gjort. Det er greit. Vi får bare heller gjøre sånn. Oi, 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 ser jeg han hoggeridderen gikk fort igjennom. Klarer han å få ned denne tårnen mitt? Det gjør han ikke. Veldig bra spilt. Bra spilt. Jeg tenker å avslutte episoden for i dag. Jeg håper du likte det. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Ikke glem å abonner, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til neste episode. Ha det bra.